Ja, det här blir vandringen. Då är vi alltså där. Avdelning för de mindre ser ut för. Nej, jo, jeg ser jo for så vidt på dem også. Jeg ser jo, her kommer en mann som er over 12. Nå blir du filmet. Ja. Vi har vannet på, og Bodø går på grann. Hvordan ligger den der? Her ser Bodø større bort.